Ny Minecraft-video. Ok, så her er nøkkelen til rikdom. Hvis rikdom måles etter hvor mange grønne steiner, aka emeralds, du har i Minecraft, som du gjør på landsbyen SMP. Fred Krig har tjent noen kronasjer. Det er ikke nødvendigvis så veldig viktig for han. Han bryr seg ikke så mye om rikdom, men han har så mange kilder til grønne steiner at du aner ikke. I denne videoen sjekker jeg hvor mye grønne steiner jeg klarer å tjene på en time. Eller hvor mye grønne steiner jeg klarer å tjene som et resultat av å samle ressurser i en time. Det er spennende. La oss kjøre på. Er det noe du vil si, Otto? Koster du med videoen? Fransk. Med Fred Krig. Ingen tvil om hvilke av de to butikkene som er best, for å si det sånn. Ok, la oss se hvor mye spenn, aka emeralds, aka grønne steiner, vi kan samle på en time. Jeg har nå lagt fra meg alt i inventoryet mitt, og gjort det tomt og fint her, klar for å effektivt samle blekk og sand. For å brenne sanda, gjøre det til glass og glass panes. Fordi det kan jeg trade til meg grønne steiner for. Her kommer jeg til å trade blekk, her kommer jeg til å trade blekk. Nedi her i klubben min så har jeg en liten fyr ved navn Guten Jentenius Tiss. Han kan jeg trade glass panes til, og hele veien rundt og opp. Her har jeg Torgeir Trusefjes, som jeg kan trade flasker til. Nå skal jeg bruke en time på å samle ting jeg kan trade til dem, så bare se hvor mye emeralds jeg ender opp med. It has begun. Da er det bare å peise på, folkens. Bare peise på. Her ute er det en del luringer. Oi. Jeg må alltid faktisk drepe de også, da, fordi jeg kan jo få en sånn trident som jeg har veldig lyst på. Og vi er i gang. Da fant jeg ikke noe blekkspruter akkurat her, så da grabber jeg litt sand når jeg har muligheten. Bevege meg, grabbe sand. Bevege meg, grabbe sand. Never stop moving, man. Blekkspruter er jo definitivt det mest effektive, så jeg får meg, så jeg skal ikke bruke for mye tid på det her heller. Åh, der er en delfin som hadde tatt en blekk fra meg, det liker jeg ikke. Åh, noen har en trident her. Nice. Nå satser vi på å få det. Vi satser på å få det. Vi har looting 3, mann. Vi har looting 3. Åh, skuffende. Den er jo der. Kan jeg ikke bare plukke den opp da? Jeg irriterer vannet meg, ass. Vannet meg. Jeg er i vannet. Det er faktisk non-stop med squids i den lagunen her i kjære landsbyen vår, ass. Der da, der er de tilbake. Det drepte jeg jo nettopp til og med. Kjapp spawn, kjapp spawn. Oi, den gjorde noen triks for å dodge meg. I like the quickie spawny. Åh, skal vi få den nå? Nei. Åh, jeg vil ha en trident. Begynner å bli en del nå. Da har vi forbannet mye blekk her, og vi har 10-11 minutter igjen, eller noe i den dur, og jeg velger da å løpe og legge frem meg dette blekket for å løpe og hente litt grann sand, kanskje fullt inventory sand, så vi også kan gjøre det til emeralds. Det er da selve innsamlingen av loot som er en time. Resten vil være sånn passiv, AFK-aktig trading og sånne ting. Ok, skynd deg ned her nå, skynd deg ned her nå. Kan vi legge fra oss dette her?
Oi. Legg fra oss dette her. Ja, men fanken i lanken da. Legg fra oss dette her. Sånn. Han kan vi for så vidt trade pinne med også, det hadde jeg helt glemt. Kanskje vi skal ta litt pinner også. Der ja. Oi. Rett ned i en hula greier. Her. Dette går jo ganske fort å samle inn, men det må altså brennes, så jeg føler på en måte at blekket er mer effektivt altså. Blekket trades jo, ett blekk er en emerald, det er helt sinnssykt. Altså sånn, måten jeg har fått til det her også er jo bare da å kurere zombie villagers, så det gir meg kjempegode priser når man trader med dem. Så jeg har gjort to stykker da til bibliotekarer, siden de har denne blekk-muligheten. Det var ikke derfor jeg i utgangspunktet gjorde det. Jeg gjorde det jo for å få Infinity og Mending-bøker. Og det har jeg også fått. Men det her er jo et utrolig flott biprodukt da. Lærte jeg etter hvert. Og jeg vet ikke om noen har like bra setup for det som meg på landsbyen. Jeg tror rett og slett Fredkrig bryr seg jo selvfølgelig ikke så veldig om rikdom, men jeg er ganske sikker på at han er den rikeste. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke pengene på da. Foreslå gjerne det, hva jeg skal bruke alle disse pengene jeg har anskaffet på Fredkrig. Bare ta det rolig, ikke stress Jonas, det er ikke noe farlig. Dette er ikke en speedrun, eller det er egentlig en speedrun til å få cash da. That's pretty nice. Der er vi. Et inventar er fullt, og vi har 5 minutter igjen. Ja! Skynd oss tilbake til basen. Rett i brenneren med dere. Nesten hele veggen. Oi, her har vi birch da, vet du hva? Siden jeg var ferdig nesten 5 minutter før tida, tar jeg med disse birch-logsa her og trader de til fletcheren vår. Ok! Det må bare ha lov å kosse seg. Da er disse brent ferdig. Sånn tenker jeg vi gjør cirka halvparten om til flasker, mens resten da kan bli pains. Ok, da gjelder det bare å få tradesa gjort. Nå har jeg fordelt litt av de tingene som skal trades ut i de forskjellige traderne her. Så er det bare å peise på. Aller først kan vi jo se hva vi får på en runde med trades. Heisan. 12 emeralds. 12 emeralds. Hei, T-stikkelsen. 12 emeralds til. Åja, han var litt dyr å trade med, rett og slett. Men det er bra, det fant vi jo i inventory her, så det er nesten litt juks. Så fiser vi av gårde ned til den lilla støvlett, hvor vi trader glass panes for 12 emeralds til. Og så løper vi gjennom klubben vår, og opp til Torgeir Trusefjes. Trader han noen flasker, og så regner vi med at bibliotekarene våre er resettet, og... Det er de! Nice, mann! Nice, mann! Ok, da er det bare å holde på til det er tomt av utstyr. Så får vi se hvor mye vi har. Ok, akkurat det her er nok bedre å gjøre litt grann AFK, for nå har jeg sittet i en halvtime og liksom løpt aktivt frem og tilbake, som kjennes litt waste ut, siden det blir veldig ensformig etter hvert. Men jeg er tom for pinner da, så han der traderen er jeg ferdig med, og jeg har fått en god del emeralds. Men det jeg gjør er at jeg gjør resten av det her sånn semi-AFK, bare popper inn og gjør litt mens jeg jobber med andre ting. Og så får vi se hvor mye emeralds jeg har til slutt. Jeg er Fredkrig, du vet jeg er skjønt. Jeg går tur med Buffy, Buffy han er snill. Doggo og Lululul er med oss, om de vil. Jeg går tur med Buffy. Far, Eide, du er basic bitch. Du har ikke noe på meg og mine godteritriks. Vi røkter til boss med cash og det er frekt. Hvordan han bader i damerne på den lilla støvlen. Oi, ok, da har jeg bare liksom av og på i løpet av dagen prøvd å bruke opp alle ressursene jeg har samlet på en time. Som dere ser, så har jeg ikke klart å gjøre det helt ennå. Han er tom for varer for dagen i dag, så
2,5 stack med flaske var det igjen. Jeg har brukt opp glass panes som jeg tradet nede. Jeg har brukt opp pinne også, som jeg fant I storagen min her. Det resulterte ikke så veldig mye egentlig. Skal jeg gjøre siste handel med de her. Og så har jeg 6, nesten 7 stacks med blekk igjen fremdeles. En time med ressurssamling for å tjene gryn I spillet har resultert I boom! Det var ikke en time med trading da, men det vanskelig å måle den tradinga, fordi det har på en måte ikke tatt tid. Jeg har bare liksom redigert en video, av og til poppet inn og tradet. Men 3,5 stack med Block of Emerald tjente jeg å trade inn mesteparten av de ressursene jeg samlet på en time. Pretty good! Jeg tror ingen har mer emeralds enn meg på denne serveren nå. Her har jeg litt over 2 stacks til. 350 blocks of emerald har jeg nå. Det der 3153 emeralds. Hva skal jeg gjøre med det? Jeg tenker som nådestøte for denne videoen, så kan jeg I hvert fall prøve å fylle dette rommet med blocks of emerald. Så har jeg et sted jeg kan lagre det. Det litt gøy da. Utrolig tilfredsstillende. Ja. Det var så langt vi kom. Fader, jeg trodde det skulle være mer. Jeg trodde vi skulle fylle hele det rommet her. Det ser nydelig ut da, det skal sies. Nydelig. Spørs om jeg tør å ha det der. Det veldig alt enn det åpen. Det tryggere I den ender chesten min. Ta mindre plass der også. Men det ser kult ut. Det I hvert fall ingen tvil. Følger jeg I hvert fall. Jeg ikke helt sikker, men ganske sikker. Fred Krig den rikeste mannen på landsbyen SMP. Spre ordet, mine gode venner, og vær så snill og skriv I kommentarfeltet hva dere vil se meg gjøre I neste landsbyen SMP-video. Jeg må ærlig innrømme, jeg fikk mer glede av å skaffe meg kjæledyr og drive med sånne koselige, nusselige ting som det, enn å skaffe masse penger. Men jeg håper du koser deg, så ses vi I neste video. Ha det!